Om man en pasient på sykehus eller en bruker i kommunale tjenester da, så man i en sårbar situasjon. Man satt i en situasjon man ikke vant til å være i. Hvor man trenger bistand, hjelp fra andre. Og jeg tror at ved å stille det spørsmålet, så tror jeg at vi kan bidra også til det at vi ser dem på en helt spesiell måte, og at vi viser at vi ønsker å høre på det du har å si. Det som viktig for meg, nå er jeg kommet i den alderen at det å prøve å ta vare på helsa, og være sosial, prøve sånn som vi holder på nå inne i Kristiansand sentrum med herretrim for gamle menn. Og veldig viktig å ta vare på det vi har, for vi vet jo ikke, plutselig så kan det skje et eller annet, og der er det veldig viktig at det offentlige stiller opp. På seg selv så kjenner en absolutt ingen andre, og for å vite hva som er viktig for andre mennesker, så må vi spørre. Ofte så får en ikke et svar med en gang, så det å være nysgjerrig også i de små ting, både at folk skal føle seg sett, men også at det skal gi motivasjon, at en skal kunne jobbe mot de riktige tingene som er viktige for den enkelte. Vi har nesten glemt at det her spørsmålet, det er ikke en metode. Det er et konsept, det er en idé som handler om at før vi kan gi hjelp til noen, så må vi vite hvor de er henne. Jeg er kjemperedd for at det spørsmålet skal bli en checkbox. Og jeg tenker at hvis det blir det, så kan det faktisk virke mot sin hensikt. Da mister vi stiller spørsmålet, og så skjer det ikke de forventningene man har, eller det blir ikke tatt på alvor, det blir bare stilt, og så skjer det ingenting. Og da mister man jo tillit. Når du har fått en alvorlig diagnose, da er livet snudd opp ned. Da er det kaos. Og det ene var når jeg hadde fått diagnosen, der en lege kom og satte seg på sengekanten. Jeg er ikke interessert i å høre om sykdommen din. Jeg er kun interessert i ett ting, og det er hvordan har sjela di det. Og han signaliserte til meg, jeg har tid til å lytte til deg. Du kan få lov å ta ut hvordan du har det inni deg. Hva er viktig for deg? Spørsmålet møtte jeg egentlig som søker på jobben. Kanskje ikke at det spørsmålet i seg selv betyr så mye, men at det er holdningen med hva som er viktig for deg som er viktig. Det er også at man kanskje inkorporerer det inn i sykepleien sin. Da. Bare det at man går i uniform, og at man er innlagt på et sykehus eller et sykehjem, eller der hvor folk går i uniform, da, så er det en makssituasjon. Min opplevelse er at tjenesten er veldig oppsplittet, at det er vanskelig å få den hjelpen man trenger fort nok. Du som pasient, kanskje på en måte, i hvert fall i psykisk helse og rus, ofte ses på som et problem, og at det mangler den relasjonelle biten, den åpenheten, den personlige delen av den relasjonen. Så det er helt sentralt for å i det hele tatt få til behandling, er jo at relasjonen er til stede mellom behandler og pasienten. Så jeg tenker at når man får det spørsmålet, hva er viktig for deg, så er jo det en måte å kjenne at jeg blir hørt på. Her er noen som er interessert. Det er noen som er interessert i å vite hva er det som jeg vil jobbe med, hva er det som er mitt prosjekt fremover. At det er veldig vanskelig. Det er veldig vanskelig å be om hjelp. Det tror jeg alle har kjent på. Hva som er viktig for meg, er at ungdom blir hørt på. Det er viktig for meg. Det handler faktisk om at det som er viktig for den personen gjenfinnes og gjenspeiles i de planene som vi legger for den pasienten, sammen med den pasienten. Og det er det som kommer til å gi et bærekraftig helsetjeneste fremover.